Norge trill rundt har vært så heldig å få en prominent gjest i aften. Utenriksminister Svenn Stray. Mannen som snakker først og tenker etterpå. Ja, jeg er veldig glad i å prate, og så er jeg veldig glad i å være utenriksminister, for jeg er nemlig så glad i å bruke stripete bukser. Og så elsker jeg å ha på meg kjole og hvitt. Jeg burde jo ha vært pianist, jeg, for da kunne jeg hatt kjole og hvitt hele tiden. Men det var umulig å lære meg å spille piano. Det har vært et av grunntrekkene i min karriere. Det har vært umulig å lære meg noe som helst. Det er derfor jeg er utenriksminister. For utenrikspolitikk er det ikke mulig å skjønne noe av. Det er de store nasjonenes spill. Vi andre må bare stå i kjole og hvitt og smile og se på. Jeg sto jo slik da Mitterrand var her, og han sa at maken til idiot hadde han aldri sett. Ja, sa de ingenting da? Jo, det var det som var feilen. Jeg sa så masse sprøyt. Jeg pratet og pratet og sa at nå må vi sette og få kverket disse sosialistene ned i Frankrike. Og det var jo ikke populært. Jeg burde jo kanskje ha visst at Mitterrand var sosialist, men det skifter så fort at det spiller ingen rolle. De må da være en belastning for regjeringen? Ja, jeg tror det. Jeg har dritt meg ganske mye ut i det siste. Jeg sier nemlig det jeg mener, og det må man ikke gjøre. Min ulykke er at jeg er så ærlig. Willoch sier, du er en hyggelig gudsvenn, men fy faen så dum du er. Det er ikke ofte Willoch banner. Det er stort sett bare når han ser meg. Det er pussy at Willoch plasserer dem som utenriksminister. Ja, det er ikke bare pussy, det er helt utrolig. Men jeg er lidelig flott i kjole og hvitt. Jeg er høy, vet de. Lys er jeg også, og så bereist. Ja, man reiser vel meget som utenriksminister. Jeg er pendler mellom Oslo og Moss. Ja, vi tenkte mer på utenlandsreiser. Og har de hørt om det? Ja, det hender jo jeg tar toget i gal retning. Det var her en fredag, det var statsråd. Da måtte jeg bare ringe fra Göteborg 10 over 1 og bekjenne min brøde. Hva sa Willoch da? Og han var helt fra seg. Fordømte mossefaren, skrek han. Og når Willoch bruker et sånt uttrykk, da er det dekning for det. De var nok så uheldige med den uttalelsen om Nicaragua. Og det er mange sånne. Jeg støttet jo portforbud i Polen, jeg. Jeg tenkte som så bedre med en polakk i porten enn 10 på taket. De sa jo også at Golanhøyden er det nye byggefeltet utenfor Moss. Ja, det sa jeg. Er det ikke det da? Hvordan tror du det går med Iran-Irak? Heimesiger. Og hva mener de om IRA? IRA? Ja, jeg vil si at jeg liker vel bedre både Bosch og Siemens og de andre oppvaskmaskinene. Og OECD? Nei, det har jeg ikke hørt om. OPEC? OPEC-kadett har jeg hørt om, ja. Og Midtøsten, Beirut? Beirut, ja, der er det livet gutt. Det er nyttårsaften hele året der. Det smeller hele tiden. Pang, pang. Og El Salvador? Ja, de tapte vel i kvartfinalen mot Barcelona? PLO? Ja, nå er ikke jeg så dum at de behøver å stå her og stave for meg. Bare si plodig. Og ja, jeg er ikke utenriksminister for ingenting. Planer for fremtiden? Ja, hvis jeg skulle få lov til å komme med et lite ønske, så måtte det vel være at 8-toget fra Moss ikke gikk før 8:30.